Hei, jeg heter da Ingrid Vibe, og jeg tenkte jeg skulle si litt om hvordan man bruker GROW-modellen når man jobber med mål. Hvis du vil se litt mer sånn grunnleggende eller mer systematisk en beskrivelse av GROW-modellen, så kan du se på et annet klipp som jeg har gjort her på ressursportalen. Hvis du søker på GROW, vil jeg tro, så kommer det opp. Målet da, med den presentasjonen her, det er at vi da skal gi deg som barnevernsleder en inspirasjon til å se hvordan du kan bruke GROW-modellen når du jobber med mål. Etterpå skal vi se hvordan du følger opp mål, og hvordan du kan jobbe med mål med medarbeidere der du ikke føler at du når de målene som medarbeideren og du har satt. Når vi snakker om mål, så tenker jeg at da er det tre nivåer som er viktige for å gi energi, retning til måloppnåelsen. For det første så er det viktig at medarbeideren forstår målet. Dere må snakke om det, forstå sånn at medarbeideren forstår hva du vil og hva dere skal. Etterpå så er det jo viktig at man aksepterer det. Du kjenner på at det her, ja, det kan jeg være enig i. Det her passer med sånn som jeg tenker. Og så er det jo det siste som noen av oss glemmer noen ganger, det er jo det med inspirasjon, sånn at du må bli inspirert av målet. Du må kjenne på at det her vil jeg, det her er jeg med på, men at det også det gir meg energi, og at jeg blir inspirert av det. Og da går det an å si sånn at når vi vet hva målet er, når vi forstår hva målet er, og ikke minst aksepterer målet, da blir jo på en måte utviklingen bare når vi skal forsere på veien for å komme oss videre. Og det er på en måte den her veien her, da, det er det jeg tenkte at vi kunne snakke om nå i 10 minutter cirka. Det er jo mange måter å tenke hvordan vi organiserer og setter oss gode mål. En måte å tenke på, den ser du her, det kaller vi smarte mål. Da ser du jo S-en, den står for spesifikke mål. Det er viktig at målene er spesifikke. At de er forklart på et vis som gjør det at du skjønner helt konkret hva det går ut på. Og så har du M-en, det er at de skal være målbar. Og så står det A da, i SMART, for at de også må være ambisiøse, sånn at vi må ville noen vei. Vi må på en måte være ambisiøse når vi setter oss. Samtidig som det skal være ambisiøst, så må det også være realistisk. Det er ikke noe vits å tenke at man skal gå over alle fjellene på samme dag, men at vi har en viss realisme når vi setter oss mål. Og så er det jo lurt at de er tidsavgrenset. Sant? Vi bestemmer oss for at det her fokuserer vi på den måneden her. Det her er det målet vi har for det halvåret her, sånn at det er tidsavgrenset. Så det siste da, og der tror vi jo er at noen går seg bort litt innimellom, og det er at det skal være relativt enkelt. Det blir ofte målhierarki som blir veldig vanskelig. Det er veldig mange som vil mye samtidig. Det er veldig mange krav du som barnevernsleder får i forhold til at det skal mye som skal gjøres samtidig. Det er lett å legge det ene målet oppå det andre, så blir det ganske komplisert. Sånn at vi passer på at målene nå er enkle. Så det har vi til sammen, så er smarte mål. Og det tenker vi hvis du passer på det, så har du liksom kommet et godt stykke på å sette deg mål som medarbeideren din kan være med å nå. Det jeg tenker at du kan begynne litt med nå, at kanskje det går an å stoppe filmen, og så kan du finne et papir og en pen eller en PC, og så tenker jeg at du kan tenke gjennom helt konkret en samtale som du som barnevernsleder skal ha med en konkret medarbeider om å sette seg noen konkrete mål. Gjerne et konkret utviklingsprosjekt, eller en oppgave som er ganske målrettet. Og så prøv å tenke gjennom akkurat når du skal ha den, og hvordan en sånn samtale vil forløpe. Tenk gjennom konkret hva målet ditt med samtalen er, og hva du ser for deg at du forventer at medarbeideren skal ha gjort eller gjør når du er ferdig med samtalen. Så kan du bare gjøre det, og så fortsetter vi litt etterpå. Her har du GROW-modellen. Som jeg sa, den finner du en mer tydelig gjennomgang av på mer generelt på en annen plass på ressursportalen.
Men jeg tenkte jeg går gjennom allikevel litt, fordi at jeg tror at GROW-modellen, det litt sånn kjernen I hvordan vi jobber når vi setter oss mål og jobber med gode mål. GROW, det står da for på engelsk goal, G. Det står for reality, og så står det for options, og så står det for will. Og hvis vi skal holde oss til norsk da, så det jo G-en og goal, det står jo da for mål, som da det viktigste her som vi snakker om I dag. Og så står det på I forhold til reality, det blir jo statusen. Og så står det options. Det jo på en måte hvilke muligheter du har. Og så det på will, som avslutning av samtalen du skal ha, da handler det om forpliktelsen. Og da kommer det litt mer konkret her. Og jeg skal ikke gå gjennom alt som står her, men jeg tenker at når du nå skal ha den samtalen som du planlegger, så tror jeg det viktig at du først, sammen med medarbeideren, si noen ting om hva målet med samtalen hva gen og hva du vil oppnå med samtalen, og at du får med deg medarbeideren på lag for å finne ut av det. Så ser du også at det ganske mange spørsmål I forhold til R-fasen eller statusfasen. Og jeg tar heller ikke å gå gjennom alle det her nå, men det kan jo være en idé også å ta og printe ut akkurat den siden her når du, som du ser ved siden av filmen, eller ta en screenshot av det eller et eller annet sånt, sånn at du har det når du skal jobbe med de målsamtalene. Så har du også den O-fasen eller mulighetsfasen, og så har du en forpliktelsesfase der du og medarbeideren blir enige om hvordan dere jobber videre. Og det her tenker vi da et godt verktøy og et konkret verktøy når du og medarbeideren jobber med å sette dere tydelige mål. Og da tenker jeg at du kan stoppe opp litt grann, og så tenk og se på det forrige siden med GROW, og så tenker du hvilke helt konkrete spørsmål vil du stille I de akkurat de fasene her med den her konkrete medarbeideren. Når da målene satt, så handler det om oppfølging. Vi, og jeg tror at her glipper det noen ganger. Du som barnevernsleder har en travel hverdag. Du jobber godt med å få medarbeiderne til å sette seg viktige mål. Og så det noe med å ha tida til å følge opp alle sammen. Vi tenker nok litt sånn at det viktigere å kanskje ha litt færre mål som hver medarbeider jobber med, enn at du, og at du da faktisk får tid til å følge opp. Og da, og den oppfølgingen da, som du ser her, det handler jo både om å følge opp I hverdagen, ta de der små snuttene inn sammen med medarbeideren. Og så handler det også om å kalle inn og ha noen små samtaler innimellom. Og så handler det om å da I din oppfølging og være så konkret som mulig. Så prøv å gi konkret tilbakemelding på det målarbeidet som medarbeideren gjør. Og da tenker jeg at vi stopper opp med en liten refleksjonsoppgave igjen. Og da skifter vi også litt grann tema, og da det noe med å prøve å tenke seg at du jobber godt med medarbeidere med å sette seg mål, du følger det opp. Men så det noen som ikke får til den utviklingen og den måloppnåelsen som du ser for deg. Og noen ganger så det jo sånn at det utenforliggende årsaker. Da må du jo hjelpe til med det. Men andre ganger, og det på en måte de casene som jeg tenker at vi skal snakke om nå, det de gangene der du ser for deg at nei, det her, kjære medarbeidere, her kunne du ha jobbet bedre med. Og jeg, fordi at du har, det på en måte I din makt å gjøre noe med det. Og det de casene da, når medarbeidere ikke når mål, eller om, og det på en måte medarbeideren som må jobbe med det. Og da tenker jeg at du kan prøve å tenke gjennom, har du en sånn medarbeider? Det noen mål som du tenker det her burde ha vært kommet videre med? Det noe prosjekt som ikke nås, eller det noen oppgaver som ikke gjøres? Selv om du opplever at du har hatt en tydelig dialog om det. Så ta deg en minutt, stopp filmen, og så prøv du å se for deg et sånt helt konkret case. Det jo mange grunner til at mål ikke nås. Noen ganger så tenker jeg at det handler om at når du hadde den GROW-samtalen som ble beskrevet tidligere, da, at medarbeideren kanskje rett og slett snakket etter munnen. Han var kanskje ikke helt enig, og det kjentes kanskje ikke helt ut som det var hans eller hennes mål, eller om han på en måte svarte ja, og dere kom dere gjennom samtalen.
Og at man rett og slett medarbeiderne uenig I målet. Det handler jo også om at medarbeidere ikke prioriterer, så at de har andre mål som de har, som de tenker viktigere. Eller at man på en eller annen nivå har motstand mot de målene og den endringen og det som dere jobber med. Eller at det andre utenforliggende årsaker som ligger. Det kan jo også være det at ambisjonsnivået ditt når du satt de målene var for høy, eller andre grunner. Og jeg tror at når du har en medarbeider sånn som du nå har beskrevet for deg selv, at det viktig at du tar deg litt tid og prøver å tenke, hva årsaken? Er det noen av de grunnene som blir beskrevet her, eller er det andre grunner før du går I gang og så jobber med medarbeideren? Og da tenker jeg at du kan gjøre det litt nå. Prøv å tenke gjennom hva årsaken til den dårlige måloppnåelsen er. Og så kan du også prøve å tenke at du nå skal ha en konkret samtale med medarbeideren, sånn at dere kommer dere på trekk I forhold til de målene. Og hvordan du ville ha planlagt og jobbe med en sånn samtale. Så jeg tenker at det kan du stoppe filmen et øyeblikk, og så gjør du det. På samme måte som når mål skal settes, så tenker vi at GROW-modellen et godt verktøy. Heller ikke noe som går gjennom alle det her, for det gjort flere ganger før på andre filmer. Men du ser her nå at det lagt opp til at du kan stille litt andre spørsmål I G-fasen I forhold til at du blir enig med medarbeideren om hva den samtalen skal handle om, og hva, ikke minst hva målet og hvorfor dette viktig for deg, hvilken innramming dere har for samtalen. Og at du I de gangene når det ikke mål nå, så at du tar deg ekstra god tid I det vi kan kalle statusfasen. Sånn at du og medarbeideren har, om ikke dere blir enige, at dere I hvert fall har et felles oppfatning av hva som den faktisk statusen Og så kan jo årsaksforholdene, det kan jo du og medarbeideren ofte være uenige. Før du avslutter en samtale, så må dere ha laget dere en plan. Nye mål, du enige om delmål. Prøv å være konkret. Gå tilbake til den lista som vi hadde på smarte mål. Og sånn at mulighetene godt beskrevet I det du ser I O-fasen her. Og at du helt, helt konkret I den siste fasen på forpliktelse på hva skjer når, og med hvem, og med hvordan. I den siste fasen, sånn at når du og medarbeideren går fra hverandre I en sånn samtale, så dere enige om hva som skal skje etterpå. Det enda viktigere I de samtalene der du prøver å få det tilbake på trekk og mål ikke nås, enn det det kanskje I andre samtaler. Og da tenker jeg da at vi, når vi begynner å gå inn for landing I den filmen her, at du da lager deg en helt konkret huskeliste på hvordan du kan bruke GROW-modellen som hjelpemiddel når du jobber med mål, både for å sette mål, for å følge opp mål, og de gangene der mål ikke nås.